Nada, Lumba. Kan dere lage en lyd for å vise at dere er? Kan du vise deg døråpnene nå? Hvor mange er det som er her? To? Hvor er dere ifra? Hvis det er noen her, kan dere flytte på den ungdomsen til å gå av seg på den pinnen. Her som døde under krigen. Vis oss noen tegn, ett tegn på at det holder. Har dere mulighet for å prøve å lage lyd på en annen måte? Hva navnet ditt? Vil dere at vi skal være her? Hvis det er noen der, kan dere gå foran kameraet i stedet. Prøv å gjøre en oppoverbevegelse mot den noen gang. Sikkert.
Kan du gjøre det en gang til? Det du nettopp gjorde? Får du til å lage en lyd for å vise at du her med oss? Ja, se hvor kaldt det er. Jeg ser foran kameraen når det blæs. Jeg røyker den. Det er masse som... Ja, masse som færre foran kameraen, men det er jo sikkert stue. Ja. Spørsmålet skal bevege seg på noe. Det er færre rett opp. Nå er det bjom. Etter kåpappa. Skal vi be ham om å gjøre noe? Hvis det går. Noe enkelt. Hvis det er noen her, klarer du å velte den pinnen fra den steinen. Har du lyst til å si hva det heter? Hvis du vil at vi skal gå, kan du gjøre tegn. Ok, så du vil at vi skal være her. Kan du vise oss den skyggen? Kan du vise oss et tegn på noe som helst måte? Hallo? Kan du lage en lyd? Var det du som lagde lyden? Jeg var ute der. Thank you.
jobber da. Men det er problemet er jo at vi vet jo ikke om det er bare noe som datt ned fra taket for at det er så gammelt. Ja. Eller om det er noe. Jeg gjør det, dere. Skulle bare sjekke. Å ja, kan du lyse. Nei. For det er vanskelig å vette, ikke? For det er ting som datt ned fra taket. Her er det tida sikkert. Ja, ja. Uten at noen er her, så bare... Her, ja. Er dere redde for meg? Ja. Er jeg en dæmon? Dere trenger ikke å være redde for meg. Jeg suger deg til dere. Nei, det er spøkelse. Hei. Ja. Ok. Vi kan se mørkt nok innpå her. Nei, vi kan jo stå her. Det er en dame her, mørkt inni her. Det går jo gjennom flere fatt. Åh, oh, fy faen, her. Her, vet du. Jeg bruker jo skjelle at det er kulde, egentlig. Men det er jo kaldt uansett. Jeg har ikke sjekket her, jeg skal bare sjekke litt i gangen her. Ja, vi har sjekket her. Skal vi se her? Hvis det er noen her, kan dere ta meg på skuldra. Hvis det er noen her, kan dere gi oss et tegn på at dere er her. Er det noen her som kan lage en lyd? Hvis det er noen her, ta meg på skuldra. Jeg så bare et svart lukke i hjørnet, så jeg bare... Vi blir svimmel for å tenke sikkert for mye, ikke? På grunn av mørket, sikkert. Mm. På grunn av mørket, kanskje. Kanskje. Du stiver litt på halsen på en måte. Mm. Altså. Skal vi se... Det er sikkert ikke. Jeg vet ikke, jeg prøver å se om temperaturene kan. Jeg har ikke på blitt snill, altså. Er det noen inn her?
Viser tangen. Det var Mathias. Ja. Nei, han ønsker han på natt. Da! Kaster han kommer, eller? Da hadde du noe. Og så filmen da. Jeg gjør. Hæ? Det gjør jeg. Vi kommer ut til deg, da. Jeg ser det altså. Her er hula. Inni her, en stor hula. Her er trappa. Nei, herregud. Det er jo så stor plass. Du kjenner jo om det er... Hva er lysbryter, ikke sant? Ok, nå skal vi se. Ok, vi kan stå her, for så er vi av lys. Og nå filmer. Skal vi finne objekt først? Ja. Og legge ut her. Er det noe bak deg der? Hva faen er det jeg tar? For det er søppel. Det er søppel og skit. Fyrverket, ja, ok. Der vet du. Ja, yes. Det er pinjene, hørte jeg seg. Hvordan pinne? En kork? Eller en lyspære, jeg vet ikke. Nå må jeg ta det. Skal vi se. Vi kommer jo sånn ritual, hvis vi står i sånn ring og holder i hendene. Er vi heksa nå? Nei. Nei. Skulle bare, det var meg. Nei. Oi, det var heksing. Ok, film ut. Ja. Hva skal vi spørre om da? Flytt steinen eller noe? Skal vi... Hvis det er noen inne her, kan dere flytte en stein vi la på bakken? Hvis det er noen inne her, kan dere lage en lyd? Det drypp fra taket bare. Hør at det... Ja, men det høres bra ut. For det er det vi må. Da det er creepy. Æsj, jeg skal gjøre det egentlig. Dere kan bare si fra hvis dere ikke liker det. Jeg er ikke så mørkredd i det hele tatt, ikke sånn der plasset. Jeg er ikke redd egentlig, men... Jeg går i mørket hele tiden hver dag. Ute i skogen, skau og fjell. Men da skal det gå bra. Hvis dere vil, så kan jeg stå ute i hallen der alene når dere står her. Box, battery, peach. Battery peachberry, eller peach... Nei, watermelon. Det er Red Bull, men da, watermelon. Det er da, vet du. Hallo? Hvis det er noen der, kan dere vise dere. Gi oss et tegn. Hvis det er noen her, kan du fortelle navnet ditt?
Er det virkelig noen her, så kan dere vise oss noen tegn. Ellers så begynner det å bli ganske dårlig med bevis her. Kan du kaste en liten stein, eller rør på en liten stein, eller noe sånt? Kan du flytte hoksen du bytte? Hvis du ikke vil at vi skal være her, kan du velge den posen der? Hvis du er her, kan du ta på håret mitt. Hvis det er noen her, kan dere røre en av oss? Får du frostvekk? Jeg vet ikke. Nei, ja. Hva faen? Dryppte fra taket, da? Ja. Okay. Det gjør det, så det drypper overalt. Så det var sånn... Ser jeg barn der? Sånn fint strek, sånn bare... Og barn der. At det drypte? Det drypte. Det er vannet i det, ser jeg. Ja, det er der. Ja. Ta en stein og kast den sånn forsiktig. Hvis det er noen her, kan du ikke gjøre noe av de vinnene som det der og kaste en stein? Lag en lyd. Vær så snill. Har året 1948 noe med å høre å gjøre? Du dripper ekstra mye bort her. Ja. Is there anyone here who speaks English, maybe? Sign. Give us a sign. Is there anyone here from this war? World War II? Can you give us a sign if someone's here? We don't mean any harm. We just want to talk with you. If you want to. Give us a damn sign. Come on. Don't be shy.
scare the shit out of us. Are you really that weak? Can't you make a sound or anything? Is there any dead people here? Noe rart. Det er noe med å stå her, egentlig. For jeg føler at det er noe som jeg står og ser på, men det kan være det. Ja, jeg har jo følt at det var liksom akkurat. Ja, det er kaldt da, her. Jeg kjenner det. Jeg skal ikke si at jeg fikk frysninger. Jeg kjenner at det er kaldt her. Ja. Mm, jeg kjenner ganske godt. Og det er litt sånn her. Fikk frysninger, faktisk. Mm. Er det noen som står ved siden av oss nå? Å fy faen, jeg fikk skikkelig frysninger. Mm, samme her. Å fy faen. Mm. Pust foran kameraet, men kjenn det. Ja, det er kaldt her. Og... Er det noen som vil fortelle oss noe? Gi oss et tegn. Hvorfor vil du ikke kommunisere? Er det du som rører Mathias? Er det du som har sprengt lyspæra her? For den er ikke sprengt, ja, men... Hvor er trekken kommer fra? Det er kjøtt. Er jeg like kaldt her nå? Hvor er det kaldest? Er det en hundskittpose? Det er kaldt her også. Ja, det er det. Faktisk. Kanskje er vi som bare... Kanskje. Det er kald her, vi er litt sånn, vi vil finne noe, da vi. Ja, det vet ikke du har vært. Eller kanskje vi hører alt. Er det noen inn her? Kan du bevege på den lampa inn her, hvis det er noen der? Gi oss et tegn. Det er mye tid, da. Hallo? Kan du ta tak i hånda mi, om du er inne der? Kan du lage en lyd hvis du er inne? Og hvem er du? Vis oss et tegn da, for svarte. Er det du som står der? Kan du si noe? Give us a sign. Move the lamp. Move the lamp and we will leave. I will not leave until you move that lamp. Please. Give us a sign, sound.
or movement. Er det noen spøkelser rundt her som har lyst til å stryke meg på låret? Det er bare å ta på. Er du her? Jeg ser deg. Slutt å gjemme deg. Ser deg. Du er naken, min døra. Bare flashe. Kom deg ut. Jeg ser ansiktet ditt. Må jo slutt. Ja, best er hun ikke så har deg inn på kirka. Må jeg se.